faen vekk. Så et nytt kapittel og en ny sesong av Fortnite er endelig ut, og jeg gleder meg utrolig masse til å fortsette eventyret in-game, spesielt etter å ha brukt 2 dager på å stripe på et svart hull. Altså, hvem er det som er så ondskapsfull og virkelig lar oss gjøre det? Altså, er en ondskapsfull, er han egentlig bare et geni? Så før vi tar og hopper inn i gamet, så har jeg et stort mål om å nå 1000 tomler opp, så vær så snill og hjelp meg til det. Jeg ser også det at det er over 60% av dere som ikke abonnerer på kanalen, så vær så snill, og også gjør det og bruk North Window i item shop. Så blir jeg ekstremt, ekstremt glad. Åh, shit! Donuts! La meg få donuts da. Fy flate, altså, det de gjør her i Fortnite da. Den er grei. Den skal jeg huske på. Åja. Ok. Bare gå rett gjennom veggen min, det. Det går helt fint. Bare gå gjennom den nå. Jeg synes det er litt slemt gjort, da. Oi, du har droppet den, skjønne, kompis. Du har droppet den, skjønne. Jeg må finne medkit, jeg må finne medkit. Hvor er det medkit? Og hva er egentlig det her for noe? Døver jeg noe, eller? Wee! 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 Her er det et eller annet rakett og slag også. Oi, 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 oi. Dette er virkelig ikke en vanlig kiste. Ja da! Hva er det for noe? Rocket Launcher! Woohoo! Og medkit! Du kjente så galt å ta opp dere her! Siden jeg har hørt rykter om at Slurpfish er noe som skal gi ubetydelige fine mengder. Skal vi se. Give me the Slurpfish! Kom igjen da! Gi meg dere Slurpfish nå! Flopper? Er det Slurpfish? Nei, det var høvet det ene skinnet. Det var det, vet du. Jeg tror ikke jeg har Slurpfish her, ass. Jeg tror ikke det. Jeg må spring! Jeg har ikke tida til deg! Skynd deg! Og metall, kjempebra. 30, det gjør jo ingenting, men ok. Siste nå, kom igjen. Jeg må spring, jeg har ikke tida! Bare bit kroken. Bit kroken. Takk. Vi tar dere driten her. Flate. Ok, til tross for at vi har 1 kill, bare se bort ifra det. Beklager, det var liksom veldig lite action i dette gamet her. Sorry, men jeg hadde veldig lyst til å utforske dette Kevin Factory, eller hva en regiheten heter. Spiter rolle på hva den heter. Her er bare døde folk oppi. Vi ødelegger dem! Og der har vi en liten fjellgate, så jeg må hoppe rundt som en kanin. Åh, han skal ha den ennå. Ok, han skal ha den. Og der, i alle dager, er det en båt. Jeg vet ikke hva den gjør på fjellet, men det er sikkert normalt. Det er sikkert normalt. Han kommer seg helt fort dit nå. Han er på vei dit. Nei! Hvorfor? Hvorfor gidder du? Yes, jeg har fått en stol på toppen av fjellet. Yes. Stol meg, folkens, det er sånn det går bra. Stol på meg. De tar hverandre! Skynd deg for en bruk! Hvis du har fått meg også! Dere synes du kan spare deg for, ja. Ikke bygge, ikke bygge, ikke bygge, død. Åh, jeg død! Han er basically one shot. Så jeg ser ha det bra til han. Ja, han er basically uansett. Oi, ok. Oi, sorry. Du, det er ikke bra ammunisjon. Hvorfor? Hva er det med folka egentlig, hæ? Snikrull. Og så nå forventer jeg at den andre pusher. Gjør den det? Jeg tror ikke den gjør det, altså. Men det har vært bare fantastisk om han vil pushe. Sånn som det der. Åh, det er nydelig.
Det er så nydelig. Og så treffet han ikke, vet du. Der traff han. Ja da. Jeg har egentlig noe av det meste, ass. Jeg har det. Så jeg trenger egentlig ikke resten der. Hadde noen til. Hadde liksom medkit, vi kunne... Nei, jeg vet ikke. Jeg aner faktisk ikke. Jeg føler jeg gjorde det lureste valget akkurat der, altså. Jeg føler at jeg gjorde det. Det er greit, kanskje du ikke føler at jeg gjorde det svarteste valget der. Men jeg føler at jeg gjorde det, ok? Jeg er redd for zoen, ok? Sånn som folk er mørkredd eller redd for slanger. Jeg er redd for zoen, ok? Det er en grunn hvorfor jeg liker å ha Marit om natta, og det er på grunn av denne zoen der. Hater denne zoen der. Værst er vi tom! Oi! Den nye sesongen er lag, yes! Nei! Her kommer det. Oi, sorry! Hvorfor må du være en bæsjunge, da? Åh, du er morsom, da, hæ? Wow, hvor kom du fra? Hanebæk! Jeg vet at det er feil, ok? Jeg vet det! Du kan gnide inn heller, da. Hæ? Men der ville jeg fått sånn. Det der var veldig intensivt. Men spilte jeg greit? Det gjorde jeg. Var jeg feg? Ja! Jeg var seriøst så sykt feg der. Men det går fint. Jeg har i alle fall overlevd. Har vi noe campfire? Nei. Er vi noe midkit? Nei. Er vi død? Ja. Mest sannsynlig, hæ? Mest sannsynlig så er vi ikke sikkert det. Problemet her nå er at jeg er lite matso, vet du. Så hvordan kan vi til å spille her smart? Det må du ikke spørre meg om. Ikke spørre meg om hvordan du spiller Fortnite smart, for det... Er noe jeg virkelig ikke kan, så er det å spille Fortnite smart, ass. Fy flate. Jeg treffet, vet du. Det er fint, Det er vakkert, Det er nydelig. Men det som ikke er nydelig, han står bak den der, ass. Skal vi se, kan vi prøve lykkens portal, skulle du si. Lykkehuset! Dette har medkit. Jeg kaller det. Medkit, der er medkit. Man går ikke fra et medkit, vet du, sånn er det tuss. Sorry for å si, man går ikke fra et medkit. Nope. Men det er ikke det. Nei! Han trappet meg, vet du. Han fikk ikke komme meg ut akkurat i tide. Og det var andreplassen, hæ? Det jeg sier, du trenger ikke å spørre meg om hvordan jeg spiller smart. Du trenger ikke å spørre meg om hvordan jeg spiller smart, dere gamer, hæ? Det går ikke. Fy flate, nå dør jeg og blir trappet da. Jeg må bare sånn, jeg skal komme meg ut. Jeg kunne bli penig til den egentlig også der, men jeg brukte pickaxen. Jeg følte at det var litt smartere.
Jeg synes det her faktisk er en veldig videoverdig match, egentlig, mer eller mindre. Jeg styrkos meg, hadde kjempeparti. Jeg synes jeg fikk noen fine kills, og jeg synes jeg forstår meg ganske selv. Fortnite, dere er elendig på performance å spille. Fy flate, så jævlig dårlig FPS jeg har når jeg er i buildfights, og når jeg virkelig fighter med folk. Fy flate, fiks dere spillet dere, så. Please, vær still. Uansett, jeg håper du digger videoen. Husk å legge en stor tommel opp, husk å legge en kommentar i kommentarfeltet, og husk å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før. Ok, ha det bra.